Det kanskje noe av den fineste salaten i verden, og den finner du på en Big Mac. Jeg heter Jon Gunnar Svang og produserer isbærsalat for McDonald's. Her har jeg vært gård siden på 1500-tallet. Jeg den 13. generasjonen som driver. Den norske isbærsalaten blir god på grunn av at den får lange dager, mye lys og får godt stell og mye kjærlighet. Da vi skjærer salaten, så tar vi ut rota. Da ser vi at den ser frisk og fin ut inni, at det ikke er noe feil med den. Jeg vil tippe at isbærsalaten som blir høstet her er 2 til 3 dager gammel når den kommer til McDonald's. Nei, vi synes det er fint at McDonald's vil bruke norske råvarer. Jeg var stolt av å være leverandør ditt.